oss, evig fred. Vi fikk lov å kjenne, Jesus, at du ga oss et kildevel i vårt indre som aldri går tom. Når vi får lov å være hos deg, så er det en kilde som veller frem. Som vi sang her, det er strømmer, strømmer av nåde. Og vi takker deg for denne helgen, takker deg for møtene, Herre Jesus. Og det står at da folket gikk i forventning, da står det at da begynte ting å skje. Og hjelp oss under denne helgen at vi går i forventning. Ikke til den ene eller til den andre personen, men på at du skal møte våre behov. Og da har du lovt å gjøre det. Du vet om alle som har kommet inn i kveld. Du vet om de forskjellige behov. Takk at du møter de. Takk for menigheten. Takk for vennene. Takk for lederskapet. Velsign dem, Herre. Takk skal du ha. Vender tilbake og gir all ære for alt du skal gjøre. I Jesu navn. Amen. Amen. Vi skal slå opp i Johannes evangelium kapittel 4, som et utgangspunkt på det som ligger på mitt hjerte i kveld. Da Jesus kom inn, alt ble forandret da Jesus kom inn. Sverre Kornmo sa det sånn ved en anledning. Da Jesus kommer inn i ditt liv, så har du fått et annet sinn. Og hvis du ikke har fått et annet sinn, da Jesus kom inn, så har du ikke blitt frelst av Sverre Kornmo. Og det stemmer også med skriften, som Peter blant annet underviser. Så fatt av et annet sinn og vend om. Det er ikke noe vi klarer selv, men det er noe Jesus gjør. Jesus gjorde det på Golgata, og når vi åpner oss for ham, så får vi lov å oppleve hans kraft, hans velsignelse, hans kraft. Halleluja. Dere vet fra før at jeg har ingen doktorgrad i teologi, ingen fine prekener. Det eneste jeg har, det er Guds ord. Men det er trygt å gå på, og det er herlig å gå på. Så det blir også undervisning denne helgen fra meg, og det jeg har blitt stanset for, og et tema som jeg kretser mye rundt ofte, det er Kristus, vårt midtpunkt. Og mange forskjellige sider ved det, både i det gamle og det nye testamentet. Og det har ligget litt på mitt hjerte, forskjellige sider av det. Og vi skal begynne i kveld i Johannes evangelium som et utgangspunkt. Og vi skal ha som overskrift Jesus, det levende vann. Jesus, det levende vann. Takk og lov, og så skal jeg ta dere med litt inn i skriften, litt inn i det gamle testamentet, og se masse fine bilder på Kristus som det levende vann, og forskjellige sider at han er vår kilde. Vi leser Johannes evangelium kapittel 4, vi kjenner beretningen, kvinnen som møter Jesus. Her er det jo i hovedsak en beretning om tilgivelse, kjærlighet og nåde, hvordan vi skal møte synderne, ja, ikke med en pekefinger og ikke med formannende ting, men med et elskende Jesu hjerte. Halleluja. Og mange sider rundt det, men det er det levende vannet. Jeg skal stanse litt ved til å begynne med her, og så skal vi gå videre inn i Guds ord. Johannes 4, og jeg leser vers 10. Johannes 4, Johannes evangelium kapittel 4, vers 10. Jesus svarte og sa til henne, kjente du Guds gave, og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke. Da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg det levende vann. Vers 14, eller vi tar også med vers 13. Jesus svarte og sa til henne, enhver som drikker av dette vann skal tørste igjen. Men den som drikker av det vann jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vann jeg vil gi ham, det blir i ham en kilde med vann som veller frem til evig liv. Og så er det så vidunderlig med denne kvinnen når hun møter dette her, opplever dette kildevellet i sitt hjerte. Så sier hun blant annet i vers 28 og 29, skal bare ta med en par tre vers der. Kvinnen lot av sin vannkrukke stå, gikk bort til byen og sa til folket, kom og se en mann som har sagt alt jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias. Og så står det i vers 42, og de sa til kvinnen,
Nå tror vi ikke lenger for din tales skyld, for vi har selv hørt, og vi vet at han nå sannelig er verdens frelser. Halleluja! En nydelig beretning, en skjønn beretning på hvordan og hva som skjer når dette levende vannet fra Jesus begynner å strømme inn i våre liv. Og vi sang i denne herlige sangen til å begynne med strømmer, strømmer av nåde. Og sånn er det når Jesus kommer inn i vårt liv, så blir det strømmer av nåde. Det blir liksom ikke bare noen dråper som kommer nå og da, men lever vi tett ved Jesus, så er det et kildevel å øse av. Og så er det strømmer av nåde å få fra Jesus. Halleluja, det er vidunderlig. Når vi lever tett ved Jesus, i bønnen og i ordet, så kjenner vi at det er en kilde som er i oss, og som veller frem. Vi kan ha vanskelige tider, vi kan ha prøvsomme tider, og vi kan ha dager hvor vi kjenner at det blir vanskelig og tungt, men likevel, der er en kilde i vårt indre, som Jesus har lagt inn. Halleluja! Og vi kan få lov å oppleve at han velsigner og åpenbarer seg gjennom denne kilden. Kjente du Guds gave? Og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg det levende vann. Halleluja! Et levende vann som strømmer frem, og det veller frem til evig liv. Og legg merke til denne kvinnen, når hun får være sammen med Jesus. Vi skjønner jo det ut ifra kapitlet, at de hadde en stund der hvor de samtalte, og vi ser Jesus samtaler med kvinnen. Og så er det masse forskjellige bilder her ute i denne beretningen, vi skal ikke tale de, for vi skal inn i skriften ellers. Men legg merke til det, til mer kvinnen får lov å være hos Jesus, altså være ved kilden, så begynner det å skje en forvandling i hennes liv. Og så ser du at når hun er, og når Jesus kommer, så begynner ikke Jesus å fortelle først og fremst om hennes synder først og fremst, og hvor mye gærlig hun har gjort. Og, nei, han begynner helt med naturlig samtale, gi meg litt vann. Altså han begynte å lokke fram ting i hennes hjerte. Begynte, og så begynte hun å åpne sitt hjerte. Og så begynte dette levende vannet å strømme inn. Og legg merke til at det er en firfoldig fornyelse hos denne kvinne. Først i vers 9, når hun begynner å samtale, så kaller hun Jesus for jøde. Ja. Og i vers 11, når hun får samtalt litt med Jesus, så kaller hun han, da begynner hun å kalle ham for Herre. Ser du? Til lenger hun får være ved dette kildevelet, så skjer det en forandring. Er du med? Ja. Og så videre i vers 19, så er det enda en forandring hos kvinnen. Nå er hos Jesus. Da kaller hun Jesus for en profet. Ja. Og så til slutt i vers 29, da hun møtte Jesus, han skulle vel ikke være Messias frelseren. Ser du? Det er en firefoldig fornyelse. Hun får være ved kilden. Og så skjer det ting i hennes liv. Og men sånn er det med oss. Om ikke vi orker å be høyt, om ikke vi orker å streve og kave og mase, bare det å være hos Jesus, være i hans nærhet, så skjer den forvandlende ting i våre liv. Er du med? Ja, vær i kilden. Halleluja. Vær ved det levende vann, så skjer det underbare ting. Han er det levende vann. Og så er det masse bilder på det levende vann. I det gamle testamentet, jeg skal begynne litt i 1. Mosebok kapittel 2, så skal vi se et bilde på det levende vann. For det var en elv som rant i haven. 1. Mosebok kapittel 2, og så leser jeg fra vers 10 til 14. Jeg elsker å ta med menigheten inn i det gamle testamentet, fordi at noen tenker som så, også en del nye som har kommet med, som ikke har lært. Vi, du vet, vi som er, begynner å bli aldrende menn og voksne folk, vi har liksom vært med noen år og blitt lært inn i Guds ord, og vi ble lært inn i det gamle testamentet.
Når vi var på formiddagsmøter, så var det undervisningen fra det gamle testamentet om Kristus, om menigheten. Og selvfølgelig er det profetene, og det er Moses, og det er Israels historie og mange ting. Men hovedelementet i det gamle pakt, det er også Jesus. Helt som en rød tråd, så er det bygd opp om han som skulle komme. Og det er masse bilder på Kristus. Og her er det om vannet i haven. Denne elven som er et bilde på Kristus. Første Mosebok kapittel 2, og så leser jeg fra vers 10-14. Og det gikk en elv ut fra Eden, og vannet haven, og siden delte den seg i fire strømmer. Den første het Pison. Det er den som løper omkring hele landet Havila, der hvor det er gull. Og gull i dette landet er godt. Det er bedelium og onyxstenen. Den andre elv het Gihon. Det er den som løper omkring hele landet Kus. Den tredje elv heter Hiddekel. Det er den som går østen for Assur. Og den fjerde elv er Frat. Her er det en elv, en stor elv, og den deler seg også i fire. Her er det mange bilder på nytestamentlig menighetsliv. Firetallet er jo et guddommelig tall for de fire grunnpilarer i menigheten. Apostlenes lære, samfunnet, brødsbrytelsen og bønnene, som vi finner i apostlerne 2:42. Og så har vi denne elven, denne kilden, som er hovedelven i Edens hage. Det er Kristus. Kristus som det levende vann. Halleluja. Som vannet alt det som var dødt. Og legg merke til, hvis du tyder disse ordene, så har du også masse herlige bilder på Kristus. Pison. Det betyr stor utstrømning. Ja, og i Golgata hos Jesus, så er det stor utstrømning av det levende vann. Du kan få så mye du vil. Ja, det er ikke bare dråper å få, men det kan velle frem. Pison betyr stor utstrømning. Halleluja. Og så kunne vi ha tatt en bibeltime for hver del, men vi har ikke tid til det. Og så neste elv, den heter Gihon. Og det betyr, en av tydningene på det er vulkanutbrudd. Hos Jesus kan du også oppleve et åndelig vulkanutbrudd. Du kan oppleve at han fyller deg så det liksom veller åndelig lava frem. Du får sånne spesielle møter med Jesus. Ja, hvor han fyller deg. Ja, det blir sånne åndelige vulkanutbrudd. Halleluja. Og den tredje het Hiddekel. Og det betyr skarp eller klar stemme. Ja, åpenbaringens ånd som taler med skarp og klar stemme, det gjør også Jesus. Og frat betyr fruktbarhet. Og sånn skal det også være i menigheten. Det skal være fruktbart land, så sjelen blir frelst, blir fornyet, opplever at det er en fornyelse. Mange herlige bilder på Kristus her. Og så har han lyst til å gå inn i masse bibeltimer om det, men skal ikke gjøre det. Men er allerede fra Bibelens første blad, så ser vi Kristus som det levende vann, som kommer inn og strømmer gjennom haven, og gir legedom, balsam og kraft. Halleluja. Så skal vi gå litt raskt for tidens skyld. I første Mosebok kapittel 24, så leser vi også om en kilde og et vann. Og det er også et nydelig bilde på Kristus. Det er Abraham som sender sin tjener for å ta Isak en hustru. Ja, dette er jo et bilde på Kristus og menigheten. Ja, og så er det herlige bilder på kilden og Kristus som det levende vann. Første Mosebok kapittel 24. Og så står det i vers 12 og 13, hør, 1. Mosebok 24, 12 og 13, og han sa, Herre, min Herre, Abrahams Gud, la det lykkes for meg i dag, og gjør miskunnhet mot min Herre Abraham. Hør, og det står, se, nå står jeg her ved denne kilde, mens døtrene til mennene i byen kommer for å hente vann. La du merke til den setningen, her kunne vi også tatt en bibeltime, veldig tekst. Se, nå står jeg ved denne kilde. Hør, for at tjeneren skulle få bønnesvar, så måtte han bli ved kilden.
så måtte han være ved kilden. Ofte er det slik med deg og meg i dag, og mange, mange av oss som er frelst i, når vi kommer i prøvelsesting og masse ting, så beveger vi oss bort fra kilden. Vi vil liksom bli urolig til sinn, vi blir urolig til legeme, og så klarer vi ikke å være ved kilden, og så er det andre ting som prøver å gi svaret, men å bli ved kilden. Og så fikk han svaret ved å være hos Jesus. Er du med? Ja. Og så kom svaret. Så står det i vers 16. Det var en meget vakker pike, en jomfru, som ingen mann var kommet nær. Hun gikk ned til kilden og fylte sin krukke og steg opp igjen. Halleluja! Da kom svaret, og så kjenner du beretningen videre. Han var ved kilden. Han var ved det levende vann, og så fikk han svaret. Hør, min venn, på møte i kveld, når det kommer prøvelser inn i ditt og mitt liv, så er det så lett for å, når vi ikke får svaret med en gang, det er selverfaring også dette, så prøver vi å få svar mange plasser, men det å be, Herre, la meg være tett ved deg nå. Om jeg ikke kjenner så mye, så la meg være tett ved deg, og så får jeg lov å kjenne at svaret kommer. Det å være hos Jesus, og kjenne at det levende vann kommer flytende inn. Halleluja, det er underbart. Gå videre til kapittel 26. Kapittel 26. Det er så mange kilder og brønner i dag, men det er veldig viktig med den levende kilde. Ja, første Mosebok kapittel 26, og så leser jeg vers 18 og 19. Og Isak gravde opp igjen de brønner som han hadde gravd i Abrahams, han fars dager, og som filisteren hadde kastet til etter Abrahams død. Og han gav dem de samme navn som hans far hadde gitt dem. Og hør, og Isaks tjenere gravde i dalen, og de fant der en brønn med rinnende vann. Hva er det? Det er et bilde på Golgata. Det er et bilde på Kristus. Det var en kilde med levende vann. Men de måtte grave litt. De måtte søke litt, og så fant de kilden med det levende vann. Og sånn er det mange, ikke for lenge siden så hørte jeg en av menighetene jeg forstander, så vittnet han litt, så sa han, jeg søkte hit, og jeg søkte dit, men jeg fant ingen til. Men så kom jeg til Jesus, og så kjente jeg at jeg fant kilden med det levende vann. Det er mange som graver både her og der, men så kommer de til Kristus, og så får de oppleve det levende, herlige vannet. Halleluja! Tenk så vidunderlig! Prise Gud! Et annet nydelig bilde på Kristus og Golgata. Kilden med det levende vann finner vi i 2. Mosebok 17. Det er så masse forskjellige bilder på Kristus bare i dette verset. 2. Mosebok kapittel 17 og vers 6. Og der står det. Se, jeg vil stå der foran deg på klippen ved Horeb, og du skal slå på klippen, og det skal flyte vann ut av den, så folket får drikke. Og Moses gjorde således, så Israels eldste så på det. Det er et bilde på Golgata forsoningen, han som ble slått for oss. Han som ble ødelagt for oss, som profeten Jesaja sier, han er såret for våre overtredelser, han er knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Og så sier til og med Jesaja at han så ikke ut som et menneske. Han ble slått, og dette måtte han slo på klippen her. Det er også et bilde på det. Men på grunn av at han var villig til å bli slått og ødelagt, så fløt det vann ut ifra Golgata og fra kilden. Det levende vannstrømmer. Jeg er det levende vann. Den som drikker av det vann skal aldri mer tørste. Halleluja, vidunderlig. Dommernes bok kapittel 15 er det en nydelig beretning på Kristus og hvordan han åpenbarer seg som en kilde. Samson som var et mektig redskap for Gud. Masse bilder på menigheten. Samson er et bilde på menigheten. Og mange forskjellige sider av menigheten. Og så var Samson ute i krig. Og så var han brennende tørst. Og da
fikk han lov å oppleve Kristus. Dommernes bok, kapittel 15, og så leser jeg vers 18 og vers 19. Dommerne 15, vers 18 og vers 19. Men da han var brennende tørst, Dommernes bok, kapittel 15, vers 18 og 19, da han var brennende tørst, så ropte han til Herren og sa, «Du har gitt denne store frelse ved din tjeners hånd, og så skal jeg nå dø av tørst og falle i de uomskårnes hender.» Hør hva det står nå. «Da lot Gud den hulning som er i leke åpne seg, og det rant vann ut av den, og han drakk, og hans livsånd vendte tilbake, og han sløvnet inn.» Nei, det står ikke det. Det står han kviknet til. Halleluja. Derfor ble denne kilde kalt en hekore. Den er i leki den dag i dag. Den ropendes kilde. Halleluja. Han var tørst. Han ønsket å få drikke. Og så kom han til kilden, og så åpnet Gud kilden. Det er et bilde på da Gud åpnet verdens frelse på Golgata gjennom Kristus det levende vann, og så kviknet han til. Halleluja. Venner, der har du kraften i vår tid. At det er en sløvhetstid og en lunkenhetstid vi lever i. Vi lever i tiden med de ti jomfruer. De sovnet alle inn, men venner, her ligger kraften til å ikke sovne. Her ligger kraften til å ikke sløvne. Det ligger å være tett ved kilden. Når vi er tørst, så går vi til kilden. Vi går til Jesus. Vi søker han. Vi er hos han. Vi er hos ham i bønnen. Vi er hos ham i ordet. Vi setter oss ned i nådestolen. Og så hviler vi hos han. Og så blir det en kilde som gjør at vi kvikner til. Vi er hos Jesus. Og får kjenne hans nåde. Halleluja. Masse herlige bilder. Salme 1 er også et nydelig bilde på Kristus. Ta med meg noen ting til før vi går inn i det nye testamentet og så avslutter med et avsnitt der. Men Salmenes bok kapittel 1 er jo et nydelig bilde på Kristus og Guds ord. Og jeg skal lese spesielt vers 3. Her er også kilden Kristus som vi ser. Salmene har jo masse herlige Kristus-salmer og bilder på Kristus. Og så står det i salme 1 og vers 3. Han skal være lik et tre, plantet ved rinnende bekker, som gir sin frukt i sin tid. Og hvis blad ikke visner, og alt hva han gjør, skal han ha lykke til. Her sammenligner salmisten fornyelsen og kildene hos Kristus med et tre som er plantet ved rinnende bekker. Og venner, sånn skal det være med oss. Vi er forskjellige, vi ytrer oss forskjellig. Noen er stille, og noen er høylytt. Noen sitter rolig, og noen klarer ikke å sitte rolig. De må både danse og klappe og liksom være med. Og sånn er litt forskjellige, de har litt med. Men hvordan vi er født inn i også, nå var jeg i Israel for litt siden, og fikk nåde til igjen å treffe Salim, vår kjære misjonskontakt i Nazaret, som har en menighet der, og han ville jeg skulle preke på lørdagskveld. Og der nede så er de jo sånn som i Afrika, liksom der er det. Der klarer de jo ikke å sitte rolig, vet du, når de synger og priser Herren. Og det var ordentlig jubel, og du kjente at Gud, han tok tak i dem. Men det er ikke det ytringen som er det viktige. Vi er forskjellige. Det er ikke det som er det viktige. Men det er kilden i vårt hjerte. Det er det indre. Og venner du, den er plantet ved rinnende bekker. Du vet røttene som står. Og så suger de til seg vann. Og så suges det inn i treet. Ut i grenene og ut i bladene. Sånn er det med oss. Vi bare står i kilden Kristus. Vi kan være hos ham, bare være hos ham i stillhet, men vi er hos ham. Og så blir det som røttene våre, vi suger vann til oss. Og så er Kristus en levende kilde for oss. Halleluja! Er det ikke vidunderlig? Ja, plantet ved rinnende bekker.
Og så gir det frukt i sin tid. Ja, vi skulle hatt det sånn, og det skulle vært frukter nå, og så kaver man og strever. Det kommer frukt i sin tid. Da tidens fylde kommer. Ikke mas, ikke strev, ikke begynn med kjødelige effekter og kjødelige ting. Bare vær som menighet og som element personlig plantet ved rinnende bekker, og så kommer frukten i sin tid. Her er det masse herlige bibeltimer. Halleluja! Sånn er det å være ved kilden, og så skal jeg gå raskt igjennom noen skriftsteder til. Men jeg må ha meg noe til, for det var så nydelige forskjellige beretninger. Salmisten sier det også så nydelig, salme 78. Her er det også om Kristus og kildevelle. Salme 78. Da han leder Israel-folket, så sier han fra vers 14. Her leder han Israel-folket. Og så her også om vannet. Salme 78 fra vers 14. Han ledet dem ved skyen om dagen og hele natten ved ildens lys. Og så kommer det. Han kløvde klipper i ørkenen, og han gav dem å drikke som har store vanndyp, og han lot bekker gå ut av klippen, og vann flyter ned som strømmer. Halleluja! Ut av klippen som er Kristus, så kommer det strømmer, som Jesus sa til kvinnen. Det kommer strømmer av levende vann. Halleluja, vi skal ikke utdype det enda noe mer, men salme 105 sier også nydelige ting om klippen og om vannet, som også er et bilde på Kristus. Salme 105, og så står det i vers 41, salme 105 og vers 41, han åpnet klippen, og det fløt vann. Det løp! Jeg elsker sånne uttrykk. Det bare ikke spaserte sakta og gåle, forsiktig med noen staver og krøplinger. Nei, det løp gjennom det tørre land som en strøm. Halleluja! Det var liksom en kilde som brøt seg fram. Halleluja! Sånn er Kristus. Det er strømmer med levende vann. Han åpnet klippen, og klippen, det er Kristus. Halleluja! Esaias, jeg skal ta med en 2-3 avsnitt til i det gamle testamentet før jeg avslutter i det nye. Esaias kapittel 12, et nydelig bilde på Kristus, på gleden og styrken i ham. Halleluja, vidunderlig salme 12. Når vi kommer til Kristus, det er profetisk salme om Israel og Guds folk, men det er også samtidig en salme om Kristus, eller et kapittel om Kristus. Esaias 12. Vers 2 og 3. Hør, Esaias 12, vers 2 og 3. Se, Gud er min frelse. Jeg er trygg og frykter ikke. For Herren, Israels Gud, er min styrke og lovsang. Og han ble meg til frelse. Og dere skal øse vann med glede av frelsens kilder. Jeg skal ikke øse vann med glede av meg selv og prøve å tømme ut noe av meg selv, men av hva da? Av frelsens kilder. Da må vi vite hvor kilden er å finne. Da må vi fylle oss med de kilder som Jesus har å gi. Jeg skal øse vann med glede av frelsens kilder. Og som en gammel veileder sa, jeg lurer på om det var Severin Larsen som sa det. Og så er det sånn med oss frelse, sånn. Vi er så smålige, sånn. Når vi skal ha noe av Kristus, så driver vi der og skraper med våre små teskjer, sånn. Og så får vi bare litt rann. Nå skal du ta storsleiva i kveld, sa Severin Larsen, og så skal du øse vann med glede av frelsens kilder. Halleluja! Vi kan få lov å øse Jesus. Du har spann med vann å gi meg. Din kraft og din åndelige fornyelse. Halleluja! Dette levende vannet. Jeg er det levende vann, som han sa til kvinnen. Halleluja! Takk og lov! I Esekiel kapittel 19 er også et nydelig bilde på Kristus. Det er jo Kristus hele veien.
hele veien. Og dette vi må prøve å fortelle også til verden omkring oss, bare som en parentes mens du finner opp Esekiel 19. Når jeg var i Israel nå, så er jo jeg sånn at jeg elsker å være ute blant folk, hoppas jeg, både tidlig og sent. Jeg er jo kremmer også, kjøper og selger og treffer folk. Og så var jeg innom en sånn skinneforretning som jeg bruker å kjøpte meg noen spenner og belter. Og jeg kjører jo litt amerikansk Mustang og forskjellig, så jeg måtte ha litt sånn amerikanske effekter. Og så mens jeg er inne der, så kommer det ei yngre jente fra Amerika og var sammen med noen venninner der, og så bare tilfeldigvis så begynte vi å prate, og så sa hun, jeg skal ha avslutning i kveld, så skal reise fra Israel, og så skal jeg ned på en restaurant her sammen med en kamerat av meg som er rabbiner. Har du ikke lyst til å være med, sa hun, så bli med på denne avskjedsfesten, sa hun, og være med litt på det. Og vet jeg er med, holdt på å si på alt som er gærent på rette måte, så jeg ble med, og jeg er ned dit. Og så satt vi der litt rundt et bord der og pratet og bestilte litt mat. Og så var en av vennene hennes var rabbiner. Han var reiseleder også. Innfødt amerikaner, han var vel rundt 40-45 år. Og så begynte vi å samtale litt, og han fikk vite at jeg var forkynner i Norge. Og så begynte vi å prate litt, og så kjenner jeg sånn personlig innimellom at han åpner litt vei for Jesus og Kristus og sånn, og får vitne om det. Og så begynte vi å samtale litt, og så fikk jeg nåde til å kjenne at det var en åpning, og så sa jeg til henne, du kjenner jo Mos og lov, og du er med og underviser i dette, og med all respekt for det. Men husk på det, kjære venn, sier at det er ikke Moses, det er ikke profetene som er det viktige. I Gamle Testamentet, vi har all respekt for det, og for synd dere har på det. Men det er Kristus, det er Jesus, som det levende vann og kilden. Så begynte han å kikke på meg, vet du. De har jo enda ikke dekket som har tatt ifra dem, tatt vekk fra deres øyne, mange av de som ikke har blitt frelst, ikke sant? De lever i den gamle pakt. Du vet, det er ikke Moses og profetene, det er, vi har all respekt for det, og det er viktig med alt det der, men det er Jesus som kilden. Og så bare skjøyte jeg på, for da kjente jeg det var en åpning. Fikk lov å peke på Jesus og si, du må bli frelst, born again, og bli født på ny og komme til himmelen. Kjente hvordan Gud åpna hjertet. Og venner, vi kan få lov å oppleve dette, at i det gamle testamentet, så kan vi få lov å gi dem Kristus utifra det også. Det var bare en liten parentese. Så leser vi Esekiel 19, vers 10 og vers 11. Herlig om Kristus det også. Om kilden. Esekiel 19, vers 10 og 11. Mens du levde i ro, var din mor som et vintre, plantet ved vann, fruktbart og fullt av grener var det, fordi det hadde meget vann, og det fikk sterke grener. Legg merke til uttrykkene her. Det fikk sterke grener, tjenlige til herskespir, og hevet seg høyt opp mellom skyene, og det falt i øynene ved sin høyde og sine mange ranker. Var som en mor plantet ved vann, fruktbart og fullt av grener var det. Hvorfor det? Fordi det hadde mye vann. Og venner, her ligger fornyelsen i ditt og mitt liv, i menigheten. Der hvor det er mye bortover i menighetene og i kristenheten. Det blir spektakel, og det blir ødeleggelse, og det blir forskjellige ting. Og det kan mange ganger være menneskelige ting og andre ting som er medvirkende årsaker til det. Men vet du hva hovedårsaken er til ting skjer? Det er ikke nok vann. Kristus har ikke fått nok plass. For der hvor Kristus har stor plass, der blir Kristus det sentrale. Og selv om vi blir uenige om ting og masse ting, så er det Kristus som er høyt overalt. Er du med? Halleluja! Og det er her som er løsningen for menigheten. Det her er løsningen i endens tid. Det er Kristus som vårt midtpunkt og sentrale ting. Der hvor det er mye vann. La det være mye vann i vårt indre. Vi fyller oss med Guds ord. Vi metter oss med kilden Jesus. Og så fylles vi. Som gamle Konrad Kornmo sa ved en anledning. Om ikke hver gang du kjenner og føler Guds ord hele tiden. Det er mange som er sånn, vet du, de skal føle Guds ord hele tiden. Hvert eneste vers som leser, så skal de liksom, wow, det skal liksom være sånn veldig aha-opplevelser hele tiden. Det er herlig å kjenne at Guds åpenbaringen er der, men det er ikke hver gang vi kjenner sånn veldig aha-opplevelser. Som Konrad Kornmo sa, han hadde jo forretning i Oslo hele sitt liv, samtidig som han var en herlig veileder, så sa han at, når jeg står opp om morgenen, sånn,
og skjærer meg et par blingser, sa han, og legger noe pålegg på dem, og sitter ved kjøkkenbordet og eter dem, sa han, og dem går gjennom strupen og ned i magasekken, så kan ikke jeg si at jeg har noen voldsomme, sterke følelser i det de går gjennom organene mine, sa han. Men det er det jeg lever av, sa han. Ja, men så blir det litt åndelig også. Vi metter og fyller oss med Guds ord, om vi føler eller ikke, og så blir det en kilde, det blir et åndelig arkiv, og så kaster den hellige ånd fram ting som vi før har lest og vært i kilden, og så hjelper det oss i hverdagen når vi kommer inn i ting. Det en kilde med mye vann i vårt indre. Halleluja! Sånn er det levende vann. Og så skal jeg ta en beretning til i det gamle testamentet, for jeg avslutter i det nye. Esekiel kapittel 31. Her er det herlige ting. Her er det masse bibeltimer. Men jeg skal avrunde nå, for nå har jeg rundet en halvtime og nærmer meg 40 minutter. Esekiel 31. Nydelige bilder på Kristus. Herlige bilder på Kristus. Esekiel 31, og så leser jeg fra vers 4. Vannet gjorde ham stor. Vanndypet gjorde ham høy. Med sine strømmer gikk det rundt om det sted hvor han var plantet, og sendte sine vannløp ut til alle markens trær. Derfor ble han høyere av vekst enn alle markens trær. Og han fikk mange grener og lange kvister. Hvorfor? Fordi det var så rikelig med vann der han bredte seg ut. Halleluja! Vannet gjorde han stor, og vanndypet gjorde han høy. Venner, hvordan er det med oss? Er det så mye vann der, så det brer seg ut med sterke, lange grener, at vi er plantet ved det levende vann som strømmer ut. Halleluja. Og så står det et nydelig uttrykk i slutten av vers 16. Helt på slutten, de to siste setningene i vers 16, i Esekiel 31, så står det: de beste og fagreste på Libanon. Og så står det, alle de som suget vann til seg. Jeg elsker det uttrykket. Det er de som suget vann til seg. Det er sånn vi skal være. Vi skal være sånne åndelige sugekopper som suger vann til oss. Halleluja. Og så blir vi åndelig sterke. Og så blir vi åndelig trygg i Jesus. Og så kjenner vi at kildevannet, det veller frem. Halleluja. Og så skal jeg avslutte i 1. Korinterbrev, kapittel 10. Her er det masse bibeltimer også, men jeg skal avslutte med å lese det. 1. Korinterbrev 10, for her summerer Paulus opp mange ting i det gamle testamentet som et bilde på Kristus og kilden. 1. Korinterne 10, vers 1-4. 1. Korinterne 10, 1-4. Jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om at våre fedre var alle under skyen. Gikk alle gjennom havet. De ble alle døpt til Moses i skyen og i havet. Og så står det i vers 3-4 i 1. Korinterne 10. Nydelig om Kristus. De åt alle den samme åndelige mat. Og de drakk alle den samme åndelige drikk, for de drakk av den åndelige klippe som fulgte dem, og klippen var Kristus. Halleluja! Et nydelig avsnitt i Guds ord som jeg bruker til forskjellige bibeltimer om Kristus. Men mener, det var den samme åndelige mat, og det var den samme åndelige drikk. Og vi har respekt for hverandre, at barn og ungdom og voksne og alderdom er forskjellige. Og det kan være forskjellige virkegrener i menigheten av forskjellige slag. Det er viktig. Det er ikke alle som liker det heller. Alle mener at alle skal gå på samme tingene i menigheten. Men det at vi har litt forskjellig, vi har søndagsskole og vi har et ungdomsmøte og litt forskjellig. Men det viktige av alt, det er den samme åndelige mat. Og det er den samme åndelige drikk. Det er Kristus som er vårt grunnlag. Det er ordet som er vårt grunnlag. Halleluja. De drakk den samme åndelige drikk. De drakk av den åndelige klippen som fulgte dem. Og klippen
var Kristus. Halleluja! Kjente du Guds gave? Visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke? Da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg det levende vannet. Halleluja! Den som drikker av det vann jeg vil gi ham, skal aldri evig tørste. Men det vann jeg vil gi ham, det blir i ham en kilde med vann som veller frem. Avslutter vi med, som vi begynte med i Johannes evangelium. Venner, det er en levende kilde. Denne Kristus, vår levende kilde, han er her i kveld. Han har velsignet oss. Han vil gjøre det. Og er du her som kjenner at i kveld vil jeg ha en spesiell berøring av Jesus, så er vennene her samlet. Ønsker du å bli salvet og bedt for, så er det sikkert også mulighet til det. Jesus er her for å velsigne. Jesus er her for å åpenbare seg. Han er det levende vann til ånd, til sjel og til legeme. Halleluja, vi priser deg, Jesus. Takk at vi får lov å være hos deg. Takk at du har åpenbart skriften for oss i kveld. Takk at du har malt Jesus ved den hellige ånd og vist oss at du er klippen. Du er kilden. Og i alle livets situasjoner så har vi sett at det å holde seg til deg, ha våre røtter hos deg, hvile hos deg, så får vi en kilde med vann. Uansett, i prøvelser, sykdom og vanskeligheter, så er det en kilde vi kan få lov å øse av, som er vår hjelp, som er vår trygghet, som er vår styrke. Halleluja. Takk at du også har hjulpet meg gjennom det. I livets største prøvelser, Herre, så var du der. Da båten min var i ferd med å gå under, så kom du. Halleluja. Og så var du der. Og så fikk vi lov å kjenne at denne kilden, den holder i tid, og den holder i evighet. Takk at du fortsatt velsigner. Og vi skal prise og love ditt navn. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus.